Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode her på min kanal. I dag er vi i Minecraft igjen, og vi skal faktisk starte på det som skal stå i fjellet bak meg her. Og siden vi skal starte på det fjellet, så har jeg skaffet mett av ting. Jeg har skaffet en full skjulkerboks med granit, pluss ta her. Jeg har to stykk med packed ice, og i en av dem barrelene her. Hvor kunne jeg lagt det igjen da? Der, var rett bak. Så to barrels, nei, to shulkers pluss 18 stacks til. Så har det vært å hente meg 10 ekstra shulker boxes i the end, og rykket ikke å ta opp det. Derfor det var bare inn og ut. Det var den, ja. Og så har jeg skaffet en ting til. Jeg må kanskje ta med meg litt av det her nå. Så har jeg skaffet bricks, eller clay. Og her har jeg smeltet en del clay, så dere ser. Men det er ikke alt jeg har. Jeg har en kjølkeboks til her. Med clay. Som jeg har holdt på å dreve med. Og så har vi, mens jeg holdt på å fant clay, så fant jeg tre ocelots. Jeg tror det er to blåe og en gul, brun eller rød. En av dem. Jeg husker ikke hvem det var. De ocelotene skal opp i berget, opp i toppen der. Er mitt mål. Dette bør være nok bricks for i dag i hvert fall. Jeg skal få mer enn jeg trengt, men det er hvis jeg plutselig skal gjøre noe i et annet prosjekt. Åh, så klart. Så er det greit å ha. Så jeg har holdt på et par dager med å harveste inn ting jeg trenger, og det vi skal gjøre oppi der. Men en annen ting jeg skal vise dere først, er at dere ser at jeg utvidet stien litt. Jeg gikk cirka det fra bare i blup, rett frem. Så satt opp et par søyler av dark oak. Og det er derfor jeg vil lyst til å starte på å ta slottgrøs som skal stå på her en eller annen plass nå. Derfor må jeg vette hvor det skal hen, for å vette hvor stien skal gå. Jeg kan ikke bygge opp en sti og så resten utifra det. Det blir feil vei for meg. Jeg vil snakke om at jeg har lyst til å ha den der. Og det er greit nok det. Men derfor blir det et stort slott. Nei, stort og stort fordi det blir ikke kjempestort. Skal vi sette den der på der? Jeg er så usikker på hvor jeg vil sette den. Så flater ut hele dette området her. Sånn! Det er litt flatere her. Og det er livsfarlig å gå på her, så det skal nok gå greit. Men hvis jeg tar utgangspunkt i her, at jeg gjør sånn. Skal det? Vi tar ett tak ut derfra. Sånn. Så det er 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da har vi en ny lengde der. I dag skal jeg bare se på et midtpunkt i det generelt som skal stå på toppen her. Jeg har tatt en liten test på hvordan jeg vil ha det. Så da blir det kjennes sånn ut. Det blir en sirkel rett og slett her. Jeg tror det skal gå helt bra. Og det her kommer til å bli en hurtig video, folkens. Jeg kommer ikke til å bruke timesvis på å snakke og bygge det her samtidig. Det tror jeg blir kjedelig for dere da, for da blir det stort sett bare bygging og ikke snakking. Men det vi skal gjøre er at jeg skal hente meg en shulkerboks til eller to. Og ja, mens jeg hentet den av kleien forresten. Nå fant jeg en sånn den. Jeg hang den over døra. Jeg synes det var fint. Og så må jeg hente litt mer spruce før jeg begynner å bygge. Det må jeg ha. Men da satt vi i gang en hurtigvideo, folkens, at jeg bygger oppå der. Jeg skal bare hente meg mer spruce først. Og i starten av denne hurtigvideoen så skal dere forstå at jeg bygger litt mer av denne stien der. Så det blir sti, og så blir det starten oppå der. Thank you.
Da har vi bygd lite grann av slottet, folkens. Jeg var egentlig ganske fornøyd, jeg synes det var tjenest ut. Tok litt lenger til igjen et tank, men jeg har fått det nok av. Sånn som det ser ut nå, tar jeg ta. Det ser kanskje ikke så veldig imponerende ut nå, men jeg synes det var stilig. Jeg tror det kan bli veldig stilig oppe her. Vi kan ta opp... Oi, sånn fell knapp. Vi kan fare opp og ta en titt. Ta blir jo inngangen. Det sa seg kanskje selv. Så blir det vindu oppi der. Skråvindu i taket. Så kommer det tak oppå her. Da får vi ta en andre etasje. Jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre med trapp, om det helt tatt blir et trapp, eller kanskje vi bare skal flyge inn. Det finner jeg ut av etter hvert. Grunnen til at jeg har stoppet den her, det er for at jeg trenger kopper. Så jeg holder på å smelte noen kopper og sånne ting. Derfor skal jeg ha kopper i taket her. Jeg kunne ha ført isen her videre så klart dit, for det skal han jo. Men jeg ga det ikke, for jeg tok meg ikke mer en halvannen time å bygge der. Så jeg tok ikke veldig lang tid å bygge. Det tok lenger til enn jeg trodde. Og så vi tømte en shulker blocks pluss 4 stacks med is, så jeg har ganske mye is igjen egentlig. Og så brukte jeg neste i nærheten av der, men jeg har brukt veldig mye spruce. Men jeg er langt fra ferdig da, for da sølene skal gå helt ned dem også, som hun gjorde på fronten her, men nå satt de bare opp på taket, bare for å få opp litt. Men, jeg kan si at jeg leker en liten grind. For jeg har ikke fylt opp bak seg her. Jeg gadd rett og slett ikke å fylle opp. Så vi tok en grind, som det jeg kaller det. Han er ganske dårlig på å ta bak seg på ting. Altså, jeg tror det kan bli stille. Den skal bli litt høyere opp til det, cirka. Jeg må bare finne ut hvordan jeg skal lage detaljer på den, derfor det har jeg ikke tastet til nå. Og så kommer det jo litt kopper på den, så klart. Så jeg må få age av noen kopper. Jeg har smeltet litt, grann. Jeg har egentlig begynt sagt alt jeg eid og hadde av kopper på smelt, så det er litt kopper å smelte her. Men jeg har litt her, og så har jeg litt der. Så vi skal ha et skikkelig område, det vi kunne ha gjort her. Akkurat nå så vet jeg ikke hvor jeg skal gjøre det. Det kan jo hende at det går jo av seg selv oppå der, og det tar vel litt lengre tida. Så jeg kan vise dere hva planen med kopperen er da. På ene siden, tar vi opp her, og så lander den uten å skal ta liv av seg. Ja, klart det. Jeg er flink. Så det som skjer for dere at denne her er agea da, så skal han gå her. Ikke sånn. Så du får seile der, og så skal det også trappe her ned på. Og de skal gå rundt hele driten. Og så skal han gå opp. Og videre her. Og stopp der. Sånn her. Sånn, og så skal det slabs opp og... Oi, det var ikke en slab. Hvis vi da henter raketten min igjen. Bare legg frem av den koppen her da. Så blir det ganske stilig når den er agea. Så da er jeg inne i testverden min, folkens. Og sånn som det blir agea, så ser den sånn ut. Jeg tror det kan bli ganske stilig. Her har dere basically samme. Jeg tror bare inngangen ble litt smalere på den andre. Jeg tror generelt alt ble smalere. Det er samme prinsippet på hele greia, egentlig. Så her da. Nei, da er han ikke smalere. Det er bare ikke jeg som har bygd opp veggen enda. Så jeg må skaffe meg light blue dye, så jeg får lage glass, så hva skjer. Og så er det søyla, og den skal gå helt ned. Og så kommer det taket der, og så kommer det et eller annet oppå her som jeg ikke helt funnet ut hva jeg har lyst til å gjøre enda. Gulvet er det samme inn i, alt er det samme inn i. Jeg har ikke brukt noe som helst av blue ice, så hva skjer. Men jeg synes det gjør seg uten blue ice også, og da får jeg testet med det i tillegg. Men jeg trengte ikke det, så jeg har så mye spruce og kopper med. Så da følte jeg ikke jeg trengte blue ice for å lage mønster inn her. Men jeg har testet et par andre ting også, hva skjer. Der var idé til brodesignet jeg laget, et idé til et hus til villageren. Jeg prøvde meg på noe jeg ikke har gjort for sånn hjørne, 45 grader. Det var noen idiotiske krypeformer som ikke funket. Et eller annet jeg har tenkt på, men har ikke kommet videre. Den her er til en topp. Når vi skal cure villagers og sånn, så skal jeg være inne her. Akkurat nå står den av verdenen på peaceful. Der har dere supersmelterne laget. Og så har dere den. Den tenker jeg vi skal bygge. Derfor kommer du til å trenge en del sugarcane og sukker. Nei, papir. For rakettene mine, så det er kanskje litt greit å ha en automatisk en. Den funker jo ganske så bra. Problemet er å huske ikke hvordan jeg bygde hele greia. Det var jo en grunn til at jeg skulle inn hit. Nei, det var ikke verre, nei. Det altså.
Ja, for jeg tenker vi skal se på den nå. Så, det, så den her skal få lov å stå enn så lenge. Jeg skal ikke fortsette med den der I dag. Men jeg skal se på noen sugarcane-greia, som sagt. Jeg må bare se om jeg husker hvordan jeg lager et par ting. Men, vi har observers, det trenger jeg. Så trenger jeg repeaters. Jeg vet jeg trenger cobblestone. Og vi trenger vanlig stein. Så har jeg en fakle igjen, men jeg har litt rødstein her. Jeg har masse rødstein jeg kan hogge opp hvis jeg trenger det. Sånn. Jeg tror egentlig det blir stort nok, ja. Så vi kan stoppe den der. Her har jeg satt ned hoppera, så det vil si at det fire stikk på midten her, så det 6 stein og 6 stein og 1. Da skal vi ha sand her, sånn, og så skal stairs der. Da har jeg lagt vatten der, og da teorien skal jeg kunne plante den der. Nydelig. Og så... Det kan bare... Skulle ha den andre byggeblokket her, da. Så har vi hentet noen finstein, da. Satt vi finstein bak her. Da skal jeg gjøre noe, folkens, at jeg bygger litt, og så kommer jeg helt tilbake til dere når jeg har gjort det. Da, folkens, har jeg bygget litt. Så hvis jeg satt opp to nå, så går den. Litt rar going, men den går. Og så havner det her. Det bra. Jeg oppdaget at jeg har sleit litt med signalet. Hvis det ikke var den var på, så... Og gikk bare dem. Få dem tilbake, takk. Så jeg stod og tullet veldig med det. Så jeg fant ut å ta det letteste å gjøre. Egentlig ganske simpel. Jeg ikke noen redstone-kar, og det synes. Jeg kunne sikkert laget det her mye mer kompakt enn den allerede er. Men det observers, så sender et signal inn i noen repeater, så sender jeg en signal inn i et rødsteinstøv, som sender signalet videre inn til hopp. Pissene mine, som igjen slår dem der når de har blitt så høy. Jeg får ikke alt, skjer jeg. En samme kan det være. Jeg skal ikke dekorere den her noe nå. Det tror jeg ikke jeg gidder. Vi har noe som ikke funker. Sånn, vi satt fast med en boks rundt dem her. Og så får det egentlig bare se litt stygt ut. Bak her, jeg kommer sikkert ikke til å tenke så mye over det, lel. Men når vi tenker på det, så ser jeg den jo aldri bakfra. Vi kommer til å se en herfra, og da håper han seg litt greier ut. Ja. Han det bare for å funke, that's it. Det det han det for. Jeg vet ikke hvor lang denne episoden har blitt, folkens. Men da tenker jeg skal gi meg her. Snart nå... Snart nå så skal jeg reise bort en stund, så det blir stille på kanalen. Neste video på kanalen er rett her nå, tror jeg ikke blir en Minecraft-video. For jeg har fått dilla på et spill som heter BattleBit Remastered. Et spill jeg virkelig anbefaler, det dritgøy. Har det utrolig artig med å spille dette her, både alene og med venner. Så det anbefales på det sterkeste. Hvis du gammel nok da. Men jeg tror jeg skal si det sånn, jeg skal tenke litt videre på design på dette huset her. Jeg skal skaffe kopper til neste gang vi skal spille Minecraft, så vi har det I orden. Jeg skal se om jeg klarer å dekorere den litt bedre, for han så ikke fin ut. Han ser ikke fin ut. Vi kunne også, når jeg tenkte meg om etter jeg var ferdig å bygge, nå satt den bort med det vi har alle andre farms I vattnet. Da har det gitt litt mer mening at den ikke var fin. Egentlig. Så, kanskje jeg flytter den. Det, vi får se, vi får se. Men, jeg tror jeg skal se det som for I dag, folkens. Gjerne like videoen hvis du likte så. Gjerne abonner på kanalen. Sett deg utrolig stor pris på. Sett deg utrolig stor pris på. Se artig og motiverende så se at folk kommer inn for å se videoen, og at folk abonnerer på kanalen. Da snakkes vi en helt annen gang, en helt annen video. Ha det bra.